Storm, hvordan er det å være i finalen av Masterchef? Det er egentlig mye større enn jeg trodde. Veldig glad for å komme videre fra fjerdeplassen fra i fjor. Og faktisk få lov til å være med i finalen. Det er egentlig utrolig stort og betyr egentlig mye mer for meg enn jeg hadde trodd. Matlaging har plutselig blitt en del av livet mitt, så ikke var før. Fantastisk. May-Britt, hvem ser du som din sterkeste konkurrent i dag? Begge to. Det er en helt magisk mulighet for meg som matblogger å vise her hva jeg kan. Så de er sterke, verdige konkurrenter, begge to. Jeg er enig med deg. Carina, du har jo klort deg fast hele tiden. Har du noen klar plan på hvordan du skal slå kloa i det troféet? Ja, jeg klorer meg fast, og jeg tror ikke folk forstår hvor mye vi kjemper. Det er helt vilt hva mye det betyr. Du har bare så lyst til å få oppleve alt, og jeg sitter igjen med 40-30 konkurranser. Det er helt sykt. Jeg har jo slått ut flere matbloggere og hobbykokker her før, så det hadde jo selvfølgelig vært veldig kult å gjøre det i finalen.